I denne episoden har jeg prøvd å lage et eksempel som setter sammen alt vi har lært i statistikkepisodene til nå, og samtidig setter fokus på noe som jeg har nevnt, men ikke gått så dypt inn på, nemlig grupperte data. Med grupperte data er poenget at man samler inn de samme dataene på to eller flere ulike grupper for å sammenligne. Noen ganger vil man se på kjønnsforskjeller, andre gangen sammenligne resultatene i forskjellige land. I vårt eksempel tenker vi oss at vi skal undersøke om to medisiner fungerer, og eventuelt hvilken medisin som fungerer best. Gruppe A har fått placebo-piller. Altså har de blitt fortalt at pillene de tar skal ha en effekt, men de har fått piller man vet ikke har noen effekt. Gruppe B og C har fått ordentlige medisiner som skal testes ut. Siden jeg ikke kan så mye om farmasi, la oss si at medisinens formål er å senke lubdub-nivået til pasientene. Tabellen viser de målte lubdub-nivåene før og etter behandlingen i de forskjellige gruppene. Det er 50 deltakere per gruppe, så vi ser ikke alle verdiene. Vi ser at i alle gruppene har noens lubdub-nivå gått opp, mens de flestes nivå har gått ned. Det er veldig vanskelig å se selv i hvilken gruppe resultatene er best. Så hva gjør vi? Vel, det som er interessant er hvor mye lubdub-nivået har endret seg. Så det første vi gjør er å regne ut det. I felt H3 skriver vi formelen er lik B3 minus A3. For husk at endringer alltid er verdien etter minus verdien før. Dermed regner Excel ut at første deltaker i gruppe A sitt lubdub-nivå har gått ned med nesten et halvt poeng. Vi drar ned for å få endringene til alle i gruppe A. For gruppe B må vi skrive en ny formel, for hvis vi bare dro til siden, ville Excel regne ut førverdien til første person i gruppe B minus etterverdien til første person i gruppe A, og det blir jo bare tull. Så i felt I3 skriver vi er lik D3 minus C3 og drar ned, mens vi i felt J3 skriver er lik F3 minus E3 og drar ned. Fremdeles er det litt vanskelig å se, for verdiene kommer hulter til bulter. Det hadde vært bedre å ha verdiene rangert i stigende rekkefølge. La oss se på hvordan vi gjør dette. Excel har en sorterfunksjon som er ganske lett å finne i menyen. Problemet er at hver rute er definert av en formel, og derfor endrer det på seg automatisk tilbake til det formelen sier. Først så må vi endre hvert felt sånn at det bare er definert av verdien sin, og ikke av formelen sin. Måten jeg kan er å markere hele området, kopiere, og så bruk menyen under lim inn og velg verdier. Da blir feltene limt inn på samme sted som de var, men er nå definert av verdiene sine og ikke formlene. Deretter kan vi merke en kolonne av gangen og sortere fra minst til størst. Hvis Excel kommer med en feilmelding, så velg å fortsette med det merkede området. På tide å begynne å analysere. La oss begynne med diagrammer. Det mest opplagte er kanskje et gruppert søylediagram. Problemet er at den tar med hver verdi som en søyle, så diagrammet blir veldig vanskelig å lese av, utenom at gruppe 3, altså gruppe C, har mest negative verdier, som betyr at medisinen fungerer bra. I dette tilfellet blir det bedre å få Excel til å lage et kurvediagram. Der ser vi at siden negative verdier er bra, så er det gruppe C som er best, mens medisinene gruppe B fikk ser ut til å være cirka like bra som placebo. La oss gå over til sentralmål og spredningsmål. Aller først, la oss bruke gjennomsnitt som sentralmål og standardavvik som spredningsmål. Vi markerer felt H53 og finner gjennomsnitt i menyen ved siden av autosummer. Den velger automatisk feltene vi vil, så vi trykker Enter. Deretter drar vi til siden for å få de andre gjennomsnittene. Vi ser at lubdub-nivået i gjennomsnitt har gått ned i alle gruppene, men gruppe C gjør det klart best. I felt H54 finner vi funksjonen standardavvik.p under formler, andre formler, statistikk. Vi får opp et eget vindu for verdier. Husk at felt 53 var der vi regnet ut gjennomsnitt,
så den skal ikke være med. Når vi drar til siden, får vi at det er tilnærmet like stor spredning i hver gruppe. La oss så bruke median og kvartilbredde. Siden vi har ordnet dem i stigende rekkefølge, så kunne vi jo lese det selv, men la oss bruke formler i Excel i stedet. La oss bruke kolonne K til å minne oss på hvilke tall som er hva. I samme meny som standardavvik finner vi median. Husk at det fremdeles bare går til felt 52. Som vanlig drar vi til siden. Kvartilbredden er litt mer komplisert, for Excel har ikke en egen funksjon for det. Her synes jeg det er enklest å skrive inn formelen selv. Er lik kvartil, venstre parentes, H3, kolon, H52, semikolon 3, minus akkurat det samme, men med 1 etter semikolon. Det siste tallet i kvartilfunksjonen er nemlig hvilken kvartil du vil finne, som vi ser Excel forklare. 3 gir 75%, mens 1 gir 25%, som er de vi finner forskjellen mellom når vi bruker kvartilbredde. 0 hadde gitt laveste verdi, 2 hadde gitt median, mens 4 hadde gitt høyeste verdi. Uansett, etter at du har skrevet det inn, drar du til siden. Det er verdt å merke seg at median og gjennomsnitt er veldig like, men standardavvik og kvartilbredde blir ganske forskjellige, fordi de som spredningsmål er ganske forskjellige. For kvartilene har vi et eget diagram som kanskje er det diagrammet som er best for denne undersøkelsen. Vi markerer igjen alle tallene. I Sett inn-menyen og i samme undermeny som histogram velger vi boksdiagram. Fra det diagrammet kan vi for hver gruppe lese av minsteverdi, 25% kvartil, median, 75% kvartil og høyeste verdi. Og igjen så er det veldig tydelig at medisinen som gruppe C tok fungerer bra, mens medisinen som gruppe B tok gir samme resultater som placebo-gruppen, så antageligvis har den medisinen ingen effekt. Det at ikke alle i gruppe C får senket lubdubnivået, betyr nok at det er mange andre ting som også påvirker lubdubnivået. Men når snittet går ned, kan man uansett konkludere med at medisinen fungerer, i hvert fall litt. Jeg håper du fikk noe ut av denne videoen. Send gjerne spørsmål og tilbakemeldinger. Takk for nå.